Velkommen til Borshavn i Vestbygda, vest på Lista i Havgapet i Vest-Agder fylke. Her ser vi havneområdet fra sjøsiden og inn, og vi går litt langs denne renna her, denne havneområdet her, og så havner vi bort på det trippelbygget, leilighetene dere ser der. Det er flere leiligheter som er satt opp i 3 seksjoner. Og det inneholder flere leiligheter, som jeg sa. Det inneholder Joker Handelssenter, Betania Borhaug, Håpets havn, Pinsevennenes møtelokaler og virksomhet der. Og så går vi litt mer denne veien, så får vi se langs etter her at vi kommer rett inn fra havnebassenget, hvor vi ser de røde. Før var det gamle sjøbuer, men nå er det Borshavn ferie, som et 4-mannsteam står bak, med Arian Borhaug som leder. Og der leier de ut til tyskere hvert eneste år. Og disse tyskerne er kjekke folk, og de ser ut til trives godt, og kommer igjen til dette stedet hvert eneste år. Og rett fram her nede på kaia, der er det sånn blått lite bygg, og det er havnestua her i Borshavn, hvor pensjonistene samles. De samtaler om løst og fast, de samtaler om verdensproblemene, og de løser de på en utmerket måte, så langt som de ser og skjønner det. Og her, bak det der bygget, du ser bare toppen og taket av, der ligger det også en seksjon som hører med til Borshavn ferie, men vi ser ikke den klart her. Så har vi bygda inn forbi her, Borhauggarden, og alt sammen. Og vi ser jo også at det er påsketurister nå, som allerede har kommet hit i år, for å feire påskeuken og påskeferien her i Borshavn. Og så ser vi også, ja, der ligger jo kirken midt i sentrum av bygda, og den er jo som alle andre steder et fast kjenningsmerke og monument her for de som er tilsluttet den og tilhører den. Og så snur vi oss bare lite grann ut igjennom her, og så ser vi ut over det fantastiske havnebassenget her. Det kalles for Listahavnen, med moloen og utover mellom Borshavn og Brekneholmen, som vi just passerte. Og så snur vi oss litt mer rett ut vestover her, så har vi det åpne Nordsjøen med Norskerenna ut her, og det er et forfriskende og fantastisk område som vi har her i denne bygda. Og det er noe å være stolt av, og kan presentere alt dette for de forskjellige personer. Men som en avslutning på dette, så vil jeg også si at rett inn med den der grå lille havnestua rett inn på kaia her, imellom den og den brune skilleveggen i stål der avfolder Vekkelsesrøsten sine friluftsmøter 2 ganger i måneden her nede i Borshavn. Fra med april til og med september, hvor undertegnede evangelist Ove Jan Ludvigsen forkynner evangeliet for menneskene som er og bor i denne bygda, og for de turister som er til stede i sine bobiler, som også får lytte til budskapet om Jesus og det profetiske ordets betydning for denne siste tiden.
I år har Herren lagt på meg å forkynne spesielt om Golgata-verket. Og jeg legger stor vekt på det, og det ser jeg veldig fram til, og skal formidle budskapet om Jesu Kristi forsoningsverk. For det er jo det største av alt. Uansett profetienes oppfyllelse eller ikke, så er det ingenting som er så stort og mektig som Jesu Kristi forsoningsverk på Golgata. Og jeg ønsker alle og enhver velkommen til dette flotte stedet vi har her. Turister og mennesker fra andre steder av kommunen vår og nærkommunene. Det er et fantastisk sted. Vær hjertelig velkommen til å besøke dette attraktive stedet her. Og vi skal også gå litt videre her. Helt der bortover ser dere bare noe av et langt bygg. Og det er jo Lista skøytemuseum, hvor der er ting å få sett fra gammel båtbyggertid og så videre her på Lista. Og her ute i denne bygda, ute på Brekneholmen, var det i sin tid. Og nå har det blitt et skøytemuseum, der hvor det er mye fint å se og kikke på. Og med det så sier jeg takk for meg. Velkommen til alle som føler for å ta turen bort over denne veien. Og dere har lyttet til reporter og evangelist Ove Jan Ludvigsen i dette innlegget. Takk for meg og velkommen.